Yep. Vi kjører på med det konseptet hvor folk skal stille meg spørsmål. Og i kveld så er det Lasse som lurer på hvilken forhold jeg har til sne. Og du vet virkelig at du skraper bunn av spørsmålstampen. Jeg skal svare på hvilken forhold jeg har til sne. Hvilken forhold kan du ha til sne? Det er midt mellom vann og is en plass. Jeg vet da faen det. Jeg har et godt forhold til sne. Forrige helg så var jeg på Svalbard for første gang, som var, og der er det sne. Som var ganske utrolig. Du flyr inn der og du ser ned på all den smelta isen, og du innser at global oppvarming bare er tøv. Og kom til Longyearbyen, som var helt fantastisk. Jeg er ikke så glad i mennesker, men alle jeg traff i Longyearbyen var kule folk. Alle, utenom en dildom på Polet som ikke ville selge meg sprit. Men utenom det så var bare kule mennesker. Og jeg hadde stand-up på kroa der som var helt fantastisk, fordi alle er, liksom, alle er dritings og bevæpna. Som er en, det er en herlig kombinasjon. Og sånn er det hele tiden. Det er som en kontinuerlig nyttårsaften hvor rakettene er byttet ut med hagle. Og det gir deg en ekstra edge når du står på scenen. Og mens jeg holdt på der, så var det en fyr som ropte noe fantastisk. Helt ut av det blå så ropte han til meg: «Hei, husk at isbjørn har bein i kuken.» Det var det han sa. Jeg måtte si takk for at du ødela den overraskelsen. Og takk til Lasse for det veldig interessante spørsmålet. Her har du mitt forhold til sne. Pass på neste uke, da skal jeg snakke om mitt forhold til stjerneskrujern.